Hei sann, velkommen til Designa. Jeg heter Heidi. Jeg heter Trine. Og vi har startet Designa her i Kristiansand. Da har vi gledet oss til kjempelenge. Nå er vi i gang. Nå er vi i gang. Og dette her blir kjempebra. Ja. Vi har gledet oss til å vise frem Designa til sørlendingene. Dette et av våre favorittkjøkken. Ja, veldig fin kjøkken her i en dusgrønn farge med sort. Veldig fint å mikse litt farger i tiden. Vi ser jo det at folk ønsker kjøkken som en møbel i et interiøret sitt. Så gjerne er det åpne kjøkkenløsninger, og der vil jeg gjerne ha sosiale skoene. Og kjøkkenøy er noe som står høyt på en skoene. I mange år har det vært mye hvit i kjøkken, men nå ser vi at folk beveger seg mer i den motsatte fargeskalaen, mot sort. Sort gir jo en veldig eksklusiv følelse, det er en dyp farge, og ikke så veldig vanskelig å kombinere med det øvrige interiøret. Og litt med den lakkmalte fronten som vi har her, eller at den går mot mer dempa sort, med at den glansen er mer matt. Heidi, ja. Hva vil du råde kunden til før de starter kjøkkenprosessen? Ja, det som er når man skal ha nytt kjøkken, så er det utrolig mange valg en skal ta underveis. Så jeg vil råde kunden til å bruke god tid til å se litt rundt, og hva som finnes av løsninger og kanter og farger før en starter prosessen. Andre ting som er veldig viktig for deg som kunde å tenke på før du starter kjøkkenprosessen, er om du skal flytte på rør, skal du flytte på ventilasjon, og sånne ting som vil gjøre en helt endring på kjøkkenet som du har i dag. Vi bruker masse tid på hver enkelt kunde. Og det er et samarbeid med du og oss for at vi skal få gi dere den beste og superløsningen som du er ute etter. Heidi, er det noe mat snart?